klokka 8:15. Jeg kjører bort i sentrum og ser om det er noen muligheter for frokost. Jeg har ikke noe frokings, nå er det klart. Nei, men da blir det kjøring. Da ser vi hva som tilbys underveis da. På'n igjen! Mehamn overnattingsstedet i natt som kommer. Bobilene i fjerde. Det er fint. Så nå er det nordover. Ja, det er fint, det er herlig. Og det som er så fint med å kjøre her oppe, det er jo nesten ikke trafikk, altså. Og helt ok veier. Mye av trafikken går jo E6-en som går på innlandet. Altså, fine tørre veier og deilig temperatur, 18 grader. Børselva. Den ute i Porsangerfjorden. Her er et naturskjønt område som heter Silfar Canyon. Jeg tenkte jeg skulle se om det ble noe mulighet for å fly droner. Det har vært litt droppa i lufta, men også det er noe, så det er vindstille og fint. Og ingen restriksjoner på fly her, så jeg prøver. Det var det mygga så bratt. Så må gjøre
samer og andre naturfolk som lever i sånne områder klær seg inn. Man måtte ha buffen over for en mygga var jo djevelsk. Og myggemiddel, det har man jo ikke med seg. Man er ikke vant til sånt lenger. Og omkommer jo i blodtap, som mygga slår til. Og andre flyvende uvesen. Ai, det ble varmt. Man er godt kledd. Sug og bli ferdig. Yes, det var i fjor. Tanking og frokost. En panini og en kaffe og et glass vann. Og litt prat med Toril. Det var godt. Da er det 10 mil til Mehamn. Show
Vakkert, vakkert. For et landskap, altså. Vilt og vakkert. Mehamn den går i retningen der, og motsatt så er det til Kjøllefjord. Jeg tar en tur til Kjøllefjord. Klokka er bare 2. Det er god tid. Typisk nordnorsk kystby. Av hus og opplegg. Litt penger blant folk. Og tiltaksløst, ikke minst. Ja, det er jo masse kystfiskeflåten som holder til. Og større. Og der er Storhavet. Barentshavet rett ut. Steik i et landskap.